kan det bli en del hjemmesitting fremover, og da kan det være greit å ha noe space. Går på verandaen, setter seg på en benk. Så tenker du, jeg har jo ikke noe benk å sitte på, men det ikke noe stress, for nå har faktisk Byggmax muligheten til å sende materialet hjem til deg. Så da kan du slå to berømmelige fluer i en smekk, både ha noe å gjøre og lage noe nyttig, som for eksempel en benk på verandaen. Så lykke til og stay safe! Hallo? Ta og slipp meg med. Hallo?